Take one. Så, jeg er klar. Værsgo. Hvordan har I det? Vi har det veldig, veldig bra. Hvad laver I dag? Hvordan ser jeres program ud i dag? Hva er programmet vårt i dag? Er det hans? Ok. Ja. Vi stod jo opp veldig tidlig i dag, fordi vi skulle på God morgen Danmark, og så skulle vi synge der og bli intervjuet. Og det var veldig tidlig, og nå skal vi gjøre noen intervjuer her, sånn som med dere, og så skal vi ha konsert senere i kveld. Sådan. Et hårdt program. Ja, men veldig gøy da. Veldig gøy. Kan I prøve at fortælle mig, hvordan har de sidste 4 år set ud for jer? Hvordan har I oplevet de sidste 4 år? Helt fantastisk. Veldig travelt, men også veldig, veldig gøy. Vi har fått opplevd veldig, veldig mye, så det har vært fantastisk. De 4 årene har vært helt fantastisk. Jeg tror ingen andre på vår alder har fått lov til å oppleve dette. Så det er jo helt utrolig at vi har fått gjort dette da. Så det er jo helt sykt. Hvordan kom I i gang? Hvordan startede det hele? Vi meldte oss på noe som heter MGP Junior, en konkurranse i Norge, og så vant vi den, og så, ja, nå Så er har vi vi her. hatt flere konserter og sånn, og så, ja, så nå er vi her, så det er jo helt utrolig. Hvordan kom I i gang med at synge og spille? Vi startet jo i barnekor når vi... Barnekor, vet du hva det er? Ja. Vi startet i barnekor når vi var 5 år. Så har vi har alltid syntes det var gøy å synge og sånn. I vandt MGP Junior. Hvor meget har det betydet for jer at vinde det? Veldig mye, fordi ellers så tror jeg vi ikke har vært akkurat her nå, så det har betydd veldig mye. Vi har ikke kommet til å greid alt dette hvis vi ikke har meldt oss på Melodi Grand Prix Junior. Nu kan I så rejse rundt i Skandinavien, rejse rundt i Norge og give koncerter. Hvordan er det at rejse så meget rundt? Hvordan er det at ture rundt på den måde, I gør? Jeg synes jo det er veldig kult, spesielt også å dra i andre land og opptre. Så det er jo veldig spesielt at vi som er 14 år, som kommer fra Norge, kan ha konserter i Sverige, Danmark og andre land og sånn. Så det er jo helt sykt. Hvordan er der nogle hårde ting ved det også? Er det hårdt at rejse så meget? Det kan jo være litt slitsomt av og til, men jeg ser ikke noe negativt i det vi gjør. Jeg synes det er veldig, veldig gøy. Ja. Det som kan være mest slitsomt, det kan være for eksempel hvis vi reiser og tar fly og sånn, det kan være litt slitsomt. Men når vi får tilbud til privatfly, da... Vi gjorde det ikke for ikke så lenge siden, da var det veldig koselig i privatflyet. Det var veldig fint der da. Er der noget, I savner er der noget, I savner derhjemme, når I rejser så meget? Vi savner jo vennene våre, og som regel når vi reiser, så er det bare med og Martinus og vår pappa som reiser, så vi savner jo lillesøstre våre og mammaen vår da. Ja. Og så er det veldig godt å komme tilbake da på fotballbanen. Vi savner å ha en fotball her. Ja. I elsker fodbold, ikke? Ja, jeg synes det er veldig gøy. Hvem er bedst til at spille fodbold af jer? Oi! Det er med! Altså. Hvad følger I med i fodbold? Hvilke hold følger I? Chelsea. Begge to? Nei. Manchester United. Skændes I Det aldrig? kan jo bli litt sånn krangel av og til når de skal kjempe imot hverandre, og så blir det, vinner det ene laget over det andre, og da blir det litt sånn der... Hvordan er I ellers forskellige? I bruger rigtig meget tid sammen, I laver det samme, I tvillinger. Hvordan er I forskellige? Vi er forskjellige i personlighet, ting vi liker og alt sånt der. Så vi er ikke sånn utrolig like egentlig, vi er veldig forskjellige personligheter i hvert fall. Hvordan kan I have en hverdag kørende, når I rejser så meget rundt og giver koncerter? Vi prøver jo å ha så mye fridager som mulig, sånn at hvis vi for eksempel har en fridag eller 2, så er det ikke sånn at vi for eksempel blir igjen i Oslo og venter den dagen til neste konsert, eller de 3 dagene og venter der. Da reiser vi hjem, og så får vi 2 dager fri hjemme, og så bruker vi det på å slappe av og sånn da. Så reiser vi tilbake. Ja. Hvad med skolen? Det går veldig fint, for der vi bor, så bor det bare 800 folk på den lille plassen vi bor.
Og på skolen så det fra 1. til 10. klasse bare 150 elever. Så det veldig lite, så alle kjenner alle der, så det veldig greit. Hvad laver I, når I har fri på sådan en tur som den her? Når I har et par timer, hvor I ikke skal give interviews med journalister og være i fjernsynet og give koncert. Hvad laver I så her i København for eksempel? Da, som regel så vi egentlig bare i senga vår og bare slapper helt av og sparer liksom energien vår til vi Jeg litt på telefonen. Yes. Har I set noget af København? Ja, vi har vært der. Vi har vært i Tivoliet før faktisk, når vi var veldig liten. Vi var 5 år gammel. Og da hadde vi kjørt sånn en sånn bil der. Og jeg husker det så veldig godt. En sånn slags liten sånn karusell da. Og det jeg har bilder av det på rommet mitt når jeg var der. Har I mødt nogle danske fans? Ja, vi har møtt veldig mange. Det flere som venter utenfor Tivoliet nå. Det var noen som overnatta her, hørte jeg. Noen hadde kommet hit i går kveld og har ventet siden da. Hvordan har I det med, at der nogen, der så gerne vil se jeres koncert, så de venter en hel dag før? Det helt sykt. Det veldig rart at folk gjør så mye bare for å møte oss, føler vi da. Så det utrolig rart. Hvor meget gør I for at holde kontakt med jeres fans, for at tale med jeres fans, og for at tale med dem på sociale medier? Det okay, du må gerne. Ja, for de som lurer, jeg stod opp 5:30 i dag, så jeg litt trøtt. Ja. Men ja, vi har jo noe som heter Instagram, så, og der kan vi ha på en måte kontakt med liksom fansen våre. Der vi for eksempel, Følg oss på Instagram, Marcus and Martinus. Ja, men ja, over til noe annet. Ja, vi på en måte, hvis de stiller oss noen spørsmål noen ganger, så kan vi for eksempel svare på de, for eksempel ja, på Instagram, når vi lager et bilde. Så er det noen ganger vi gjør det. Skal dere snart ha konsert i Danmark, så svarer vi og ja, vi skal gjøre sånne ting. Da og sånn. Og hvor meget betyder jeres fans for jer? Veldig mye. De er liksom alt oss, liksom, uten de så har ikke vi vært der, liksom. Fremtiden, the future, hvad skal I lave i fremtiden? Hvad er jeres mål og planer? Vi håper jo at vi kan fortsette med dette og ha konserter i andre land og sånn. Og så min drøm er jo å ha konsert i Madison Square Garden. En gang når vi kan utselge det, kanskje. Det vel veldig, veldig viktig. Vil I prøve at synge lidt af elektrisk Okay, til ja. Ultranyts seere? Ok. Jeg tar slutten på det tar jeg, ok? Kan du ta mørkt, som jeg ikke, Ok. fordi jeg kan ikke Ja. så lyst på det. Ok. Hør. Alltid gjør spinne meg i transe. Jeg blir glad, kjenner kroppen danse. Det er ikke bare det. Kjenner gnis når du går imot meg. Jeg blir helt crazy av det, og hjertet hopper opp og ned. Vi suser ned mot stranda. Sola gjør oss varm. Vil du holde meg i handa, så skal jeg vise deg sjarm. Ok. Yeah. Du er elektrisk, du gir meg støt når jeg tenker på det. Du er fantastisk, har en sjans hvis du smiler mot det.